skal vi over til ei lita jente I hjem som 10 år. Hun skal synge en sang som heter Reflection. Mine damer og herrer, Miriam! Hei Miriam, det veldig fint hvis du spiller det midt mellom dit og høytaleren, for da slipper vi piping og sånt. Du har vært med en gang før, du? Ja. Mm. Og da var du mye mer nervøs enn det du nå? Ja, jeg var mye mer. Det blir bedre og bedre etter hvert. Ja. Du må nesten få med det også, at du kan... jeg vet ikke om du kan noe særlig islandsk selv og sånt nå, kan du det? Jeg snakker helt hjemme. Du snakker islandsk hjemme igjen? Ja. Og så prater du også flytende norsk, og så prater du et annet språk også, eller? Prater du flere språk? Ja, litt engelsk. Litt engelsk, ja. Så her det kommer fra et flerkulturelt hjem, som det heter. Men nå skal du synge engelsk I hvert fall. Vær så god, Miriam! Synger noe som heter If You Can Dream, og hun heter Hulda! Kom igjen! Jeg synes du begynner å bli sliten, disse her. Jeg synes det, ja. Ja. Hulda, hun var litt sånn gærent meg før I dag, for da hun sier at av en eller annen merkelig grunn så har det liksom blitt sånn at hver gang Hulda med, og hun har vært med 3 ganger, tror jeg. Tredje gangen. Ja, tredje gangen, ja. Så har du vært sist hver gang? Ja. Ja, og det selvfølgelig veldig dårlig gjort, så jeg lover deg her og nå at hvis du går videre til finalen, eller blir med neste år, så skal jeg ikke ta deg sist. Det greit? Yay! Yeah. Men noen må være sist. Og det noe som heter at den som venter på noe godt, venter ikke forgjeves. Så da, etter at du har fortalt oss hvor lenge du har sunget og sånn, så skal du få lov til å trå til. Hvor lenge har du sunget? Aner ikke. Aner ikke. Helt siden du var bitteliten? Sikkert. Ja. Og du har også en søster som har vært med, så det betyr at du en musikalsk familie. Vær så god, If You Can Dream! Det en feil sang sist der. Nummer 10! Hvem tror jeg? Det nummer 10! Men det spiller ingen rolle, for da får du bare nummer 10 I stedet, og så
blir dette her så bra som. Ok? Da prøver vi igjen. Siste som går videre til finalen er Hulda. Gratulerer. Ja, som jeg pleier å si, jeg er overlykkelig over at jeg da ikke har noe med den utfyllelsen å gjøre. Det er en grunn til at jeg vil at andre skal ta den tøffe jobben der. Så, da vanker det premier. Dere skal få blomster, alle dere også. Det har dere absolutt fortjent. Bak meg her sånn, så er det noen vesker med bøker oppi. Dere skal ta to bøker hver, alle sammen. Så det blir et lite gavedryss på dere alle sammen. Og kan jeg si til dere jenter, Hulda og Stine? Nei, jo, Stine. Ja. Plutselig så fikk jeg litt hjertrippe. Hulda og Stine,
Dere skal møte borte på Josefsson i morgen klokken 11. Så alle jentene som da har gått videre, de skal stasjes opp hos Josefsson før finalen i morgen. Så det er fordelt da på forskjellige klokkeslitt, men dere to stikker bort til klokka 11. Dere vet hvor det er? Det er borte i salongen der. Ja, så skal jeg ringe rundt til de andre nå etterpå. Og så møter dere her på torget klokka 14:30, ikke sant? Med CD-ene deres og hele greiene da etterpå. Og alle dere andre, kan dere love meg at dere prøver dere igjen til neste år? Dere er som sagt vinnere alle sammen som har kommet til torget. Og får en kjempeapplaus til hele gjengen! Da, mens det blir spilt fanfare, så skal alle få diplomer som bare blir stående. Og til alle dere som står her ute, så ses vi altså igjen i morgen klokka 3 til Grand Finale i Barnas Grand Prix 2008. Så har hun sunget sist. Så da tenkte jeg, nå skal du få slippe det. Så midt i, det må jo være bra. If You Can Dream heter sangen, og jenta hun heter Hulda. Hun så helt skremt ut med en sånn velkomst. Er det første gang du har fått en sånn trudelutt når du har gått inn noen steder? Ja. Ja. Jeg kan love deg det at det er faktisk en av de få gangene som jeg har fått i mitt liv også, så jeg er to om det da. Når det gjelder sangen, Hilda, har du gått til noen sangpedagoger og synger du i noen kor, eller er du selvlært? Ja, jentekoret i Bragernes. Jentekoret i Bragernes. Var det som fikk deg til å begynne å synge, eller sang du før det også? Sang før. Mm. Det, ja. Jeg har sagt det før at jeg har lagt merke til at du har veldig bra engelsk uttale. Tusen takk. Er det noen grunn til det? Nei, jeg aner ikke. Nei, fordi at selv om du da har utenlandske gener i deg, så er det islandsk, og der snakker du ikke engelsk? Nei. Nei. Du er i hvert fall veldig flink både til å uttale engelsk og til å synge. Takk. Da kan du vise det her på torget. Vær så god, Hulda. If I Can Dream. Song and song.
Veldig viktig at alle sammen krabber mest mulig.